Prosjektet har en rekke problemstillinger, og vi har organisert arbeidet inn i tre arbeidspakker. Og problemstillingene de går på tvers av de ulike arbeidspakkene. En av problemstillingene er hvem er de ME-syke, og da tenker jeg på bakgrunnen deres, sånn som sosioøkonomiske variabler, og da er vi spesielt opptatt av både om de finner skjevheter i utvalget, altså eller om de finner skjevheter i pasientpopulasjonen, for vi er opptatt av om det kan være underdiagnosering av enkelte pasientgrupper. For eksempel er det slik at man ser det samme forekomsten i innvandrergrupper. En annen problemstilling er hvordan sykdommen påvirker livssituasjonen til pasientene og deres pårørende. Det kan være i forhold til arbeidstilknytning, det kan være i forhold til utdanning, i forhold til sosiale relasjoner, inntekt og velferd mer generelt. Og her skal vi se på både i forhold til den syke og familien. Et tredje tema er forbruket av helse- og velferdstjenester. Altså hva slags mønster ser vi i forbruket? Hvordan er koordineringen mellom tjenesteutøvere og pasienter? Hvordan er relasjonen til tjenesteapparatet? Altså hvordan er relasjonen mellom lege og pasient for eksempel, eller til andre deler av tjenesteapparatet? Og så skal vi også se på problemstillinger knyttet til det her med diagnosesetting. Som jeg sa, så er prosjektet organisert inn i tre arbeidspakker, hvor den første da er en registerstudie, og det er den arbeidspakken som jeg leder. De registrene som skal benyttes da er offentlig helseregister og SSB-data primært. Arbeidspakke 2 er kvalitativ og er basert på intervjuer av pasienter og familiene deres. Arbeidspakke 3 er en survey som vil sendes ut til pasienter. Prosjektet har da tre deler. Den første, der bruker vi registerdata, hvor vi setter sammen data fra ulike registre. Og målet med det er å kunne si mer om hva som kjennetegner de husholdningene som opplever å få ett eller flere medlemmer syke av ME. Og da er vi jo interessert i å se om de bor på spesielle steder i landet, kanskje om de tilhører spesielle sykehuskretser, om de tilhører spesielle utdanningsgrupper, eller folk med høy eller lav utdanning, om inntekt ser ut til å skille dem og andre husstander. Og så vil vi forsøke å sammenligne litt grann hva som ser ut til å kjennetegne husstander som rammer seg med husstander som for eksempel rammer seg av kreft eller HIV. Altså sånn at vi kan sette det vi lærer om de hjemmerammede husstandene litt i perspektiv av diagnosegrupper som har noen fellestrekk, men en del trekk som ikke ligner også. Så er det en arbeidspakke som jeg skal lede selv, som er kvalitativ. Og der skal vi gå mer i dybden på å forstå hva slags erfaringer folk har i møte med offentlige tjenester, og hva slags perspektiver det har gitt dem. Det vi kommer til å gjøre da, er at vi skal forsøke å få satt sammen et utvalg som er mest mulig sammensatt, altså bredest mulig, fordi vi er ute etter mangfoldet av erfaringer. Når man jobber kvalitativt, så er man ofte ikke opptatt av å finne typiske erfaringer, eller de mest dominerende erfaringer. Vi vil skjønne mangfoldet, og da blir de negative erfaringene og de positive erfaringene like viktige. For alt kan man lære av, og vi ønsker jo og klare å videreformidle perspektiver og erfaringer som de offentlige tjenestene kan ta lærdom av. Litt ut fra hvor folk søker fra, så kommer vi til å blinke ut fire steder som skal være geografisk nok så godt spredt.
Og så reiser vi dit. Og de som da blir spurt om å delta i den kvalitative delen av forskningen vår, de drar på besøk til hjemme. Og da skal vi prøve å vise mye hensyn, for vi vet vi til tide kommer til å gå inn i sårbare hjem. Og så vil vi, basert på de forutsetningene som er der, forsøke å lære av de erfaringene som finnes i de husholdningene, blant de husholdningsmedlemmene som står i kontakt med de offentlige tjenestene. Noen ganger er det jo de som er hjemmesjuke selv, og noen ganger er det jo omsorgspersonene deres eller andre medlemmer av husstanden som er de som har kontakt med helsevesenet, for eksempel, eller med NAV, eller med støttetjenestene rundt skole. Den siste arbeidspakken, der vil vi forsøke å si litt mer om utbredelsen av ME. Vi vet at de tallene vi får av å bare se på registerdata hvem som har fått den diagnosen 93,3, sannsynligvis underdriver en hel del hvor mange som er rammet av ME. Vi vet at det kan ta veldig lang tid å få diagnosen. Vi vet at det kan ta mye krefter og innsats å få den diagnosen, sånn at mange gir opp på veien, rett og slett. Så vi vet at det antagelig er en del mennesker som har en ME-diagnose som ikke er registrert i noe helseregister med 93,3-diagnosen. Derfor så kommer vi i spørreundersøkelsen til å gå veldig bredt ut. Vi kommer til å spørre etter folk med ulike former for utmattelsestilstander etter noen litt runde kriterier. Og så kommer vi til å bruke Jason's The Paul questionnaire og de algoritmene eller de matematiske modellene som hører til det spørreskjemaet for å diagnostisere i etterkant innenfor den nokså brede gruppa. Når vi går ut og spør etter en bredere gruppe enn de som sitter med en streng ME-diagnose, så er ikke det fordi vi ikke ser forskjell på ME og CFS og andre utmattelsestilstander. Det er fordi vi ønsker å se om det er folk som sitter med andre diagnoser enn en ME-diagnose, som ville ha skåret positivt, eller ville med en viss sannsynlighet ha skåret positivt på ME i henhold til disse DePaul-spørreskjemaene, dersom de hadde blitt testet på en annen måte. Så vi forsøker å si noe, altså utover at de som har ME-diagnosen i dag, så forsøker vi å si noe om sannsynligheten for at det finnes ME-populasjon, ME-befolkninger, som sitter med andre diagnosekoder i dag. Så for all del ikke bli avskrekket når dere ser at vi søker etter folk med forskjellige typer utmattelse. Det er ikke fordi vi ikke vet forskjellen på ME og det andre. Vi kommer til å skille. Det er mange sider av denne forskningen som er viktig. Det å vite mer om hva slags husstander som er berørt, det vil jo delvis hjelpe til med å forklare hjelpebehov. Det vil også bidra til mer forståelse om levekårene til de familiene som har opplevd å bli rammet av ME. Så det vil gi mer forståelse, tenker jeg, for hvilke situasjoner folk er i. Den siste delen handler jo om å forstå utbredelse bedre, og det tror jeg er et behov både for helsesektoren og for alle som skal planlegge tjenester, og forstå hvor utbredt det er, og hvor stor sannsynligheten det er for at man finner mennesker med ME andre steder enn under de klassifiseringene som ofte forbindes med ME. Det er jo generelt veldig lite kunnskap om sykdommen, og det er en sykdom som er assosiert med problemstillinger på mange forskjellige nivåer. Vi har på det individnivået, familien, sosiale nettverk, nærmiljø, organisering av tjenestene, og alle de her nivåene og alle de her problemstillingene på de ulike nivåene her da, påvirker jo pasientens velferd og tilfriskning. Og det er viktig å ha et perspektiv som tar inn over seg de problemstillingene her og ser de problemstillingene her i sammenheng, og som kan bidra til tiltak som også tar inn over seg denne her kompleksiteten her, og det mener vi at det her prosjektet her gjør, og derfor så er også det prosjektet her veldig viktig.